Ja, god formiddag og takk for introduksjonen. Vi skal nok holde temperaturen. Jeg har fått gleden av oss å snakke litt om det vi gjør på dette området i spesialisthelsetjenesten. Og vi er i dag indelt i fire helseregioner. Helse Nord, Helse Midt, Helse Vest og Helse Sør-Øst. Og der har vi 32 helseforetak med ca. 125 000 ansatte, så det er ingen liten virksomhet. Og hver dag så påvirker vi selvsagt miljøet på ulike sett. I dag er 30 av disse helseforetakene sertifisert. Det er veldig bra. Så jobber vi med de to siste. Det er en klar sammenheng mellom helse og miljø. Vår hovedoppgave er å bidra til bedre helse og sørge for at vi reparerer. Klimaendringene de bidrar dessverre til ofte dårligere helse. Og det er viktig at vi deltar på vår måte til å redusere fotavtrykket på området. Og i så måte så har vi etablert et samarbeidsprosjekt mellom de fire helseregionene, og dette følger opp da i statlig sammenheng, som er vanlig, en bestilling fra Helse- og omsorgsdepartementet tilbake fra 2011. Målet var å få sertifisert alle helseforetakene innen 2014, og det klarte vi nesten på streken, men det gjenstår da et par som kommer nå etterpå. Det som har vært viktig med Grønt sykehus, det er for det første at det samler ressursene på dette området i spesialisthelsetjenesten. Vi arrangerer kurs, vi har en årlig miljø- og klimakonferanse, og er ansvarlig for prosjekter og rapporter på området. Kanskje noe av det viktigste som har vært med dette er å bevisstgjøre ansatte, bevisstgjøre ledere på hva klima og miljø betyr for oss alle. Og utfordringsbildet for et helseforetak er mange. Vi har et stort ressursforbruk. Vi har utslipp til jord, luft, vann. Vi har store transportoppdrag, alt fra ambulansetjeneste til pasienttransport, til alle som skal inn til våre helseforetak i ulike sammenhenger. Det er stor byggevirksomhet, og det er klart at en sånn virksomhet den genererer også mye avfall. Og vi jobber 24 timer i døgnet, 365 dager i året. Det betyr at bevisstheten rundt dette er like viktig på en hverdag som på julaften eller nyttårsaften, for å si det på den måten. Miljø og helse. En liten sak som nettopp har vært i fokus. Private selskaper brenner ned regnskog i Indonesia for å dyrke palmeolje. Og det er for mange som lever i disse områdene en daglig utfordring og plage og å leve med dette. Derfor så har et av våre helseforetak, Sykehuset i Vestfold, fokusert særlig også på dette med palmeolje, og er nå det første palmeoljefrie sykehuset, for å si det sånn. Og dette kan dere faktisk lese mye om i vår rapport som vi utgjør årlig på området. Men det betyr at her har Sykehuset Vestfold gått foran og vist vei, og vist at dette nytter. Og ikke bare det, men de var en pilot også på dette området, og ble da ISO-sertifisert på 14001 i mars 2013. Og de er også de første som nå resertifiseres etter den nye standarden i desember i år.
Og de erfaringene vi gjorde med det første helseforetaket var viktig kunnskap og lærdom som vi kunne ta med oss både regionalt og nasjonalt når vi gikk videre med alle helseforetakene. Og noen måloppnåelser som har vært, vi har redusert energiforbruket. Og ikke minst er dette viktig når vi nå bygger nye sykehus og har stor fokus på energi. Gamle sykehus er ikke like enkelt å håndtere, men når vi går inn på nye bygg er dette helt vesentlig. Erstattet gass med fjernvarme, der det er mulig. Forbedret avfallshåndtering. Vi ser at vi har bidratt mange steder der vi også leier lokaler til at utleier har endret sine rutiner på området for å følge opp dette. Og vi har redusert antall miljøskadelige stoffer, og vi har i stor grad innført økologisk mat og ikke minst da fjernet bruk av palmolje. Alle helseforetak har altså satt ytre miljø på agendaen gjennom dette kravet. Og her tror jeg det har vært viktig å peke på at departementet var tidlig ute og satte tydelige krav til helseforetakene. Og det at vi har fått etablert miljøledelse som en integrert del av virksomhetsstyringen, og at det er et ledelsesansvar å følge opp dette. Det er ikke bare sånn at vi setter noen på dette ute i organisasjonen, men det er også et viktig ledelsesmessig oppmerksomhet. Og jeg tror at denne bevisstheten rundt dette er kanskje det jeg i alle fall observerer som noe av det viktigste i hverdagen. Og jeg ser, ta et banalt eksempel, men vi har et stort konferansesenter i Oslo hvor vi har mye møter og virksomhet. Der står disse avfallssorteringsdunkene rundt omkring alle steder, og hvis folk ikke har noe annet å prate om, så kan de i alle fall prate om det. Og da er du med å bevisstgjøre dette. Årlige revisjoner bidrar til kontinuerlig forbedring, og ikke minst da fokus på området. Litt tilbake til suksesskriteriene. Vi fikk et tydelig styringsbudskap. Det viser at går vi foran ledelsesmessig, så følges dette opp. Vi har en felles målsetning i hele spesialisthelsetjenesten. Det er forankring i ledelsen, og det er oppfølging knyttet til dette. Jeg oppfatter at hver dag så er det mange i organisasjonen som er bevisste på dette og tenker på det i all sin gjøren og laden. Og det betyr også at dette har vært relativt enkelt å få bred tilslutning til. Viktig med avklarte roller og ansvar, slik at man både vet hvem som har dette ansvaret ledelsesmessig og hvem som jobber med det ute i organisasjonen. Så har vi gjort en del piloter for å få erfaring. Vi har bygget nettverk både regionalt og nasjonalt, og vi koordinerer da dette gjennom Grønt sykehus på nasjonal basis. Vi har hatt en del prosjekter og rapporter, som jeg sa. Det har vært knyttet til legemidler og miljø, bygg og miljø, miljøvennlig innkjøp. Vi kjøper inn i spesialisthelsetjenesten for ca. 40 milliarder årlig. Det betyr at det er viktig å ha tydelig miljøkrav, tydelig fokus på samfunnsansvar og etiske retningslinjer i alt vårt innkjøpsarbeid. Når vi vet at veldig mye av våre innkjøp også er internasjonale, globale, så betyr det at det er viktig å følge dette helt ut i produksjonsleddet. Og senest på vei inn hit så fikk jeg akkurat en melding fra Finnwatch, som har vært på revisjon hos et av våre leverandører i Thailand, og som peker på at her har ikke leverandøren fulgt opp våre krav. Da får det en konsekvens, og vi følger opp.
Vi har en miljø- og klimakonferanse som arrangeres årlig, og neste konferanse er i mars i 2016. Ser vi litt på ringvirkninger, så er det klart at det at en så stor organisasjon som spesialisthelsetjenesten fokuserer på miljø, gir ringvirkninger. Ikke bare i forhold til det indre liv i helseforetakene, men jeg er overbevist om at dette også bringer med seg inspirasjon til kjøkkenbordet, til middagsbordet, hvor også du drar med deg dette inn i det private, og dermed øker bevisstheten ikke bare hos de ansatte, men også alle pårørende, alle pasienter som besøker oss, eller som har blitt sendt til oss, for å si det på den måten. Det er vel de aller fleste. Så er det viktig at vi går foran på området. Vi har opplevd at ISO 14001 og det engasjementet og oppfølgingen på dette området har vært et viktig virkemiddel for å få fokus. Og det å samle så tydelig om en målsetning og da kunne arbeide med det i hele organisasjonen har vært et viktig virkemiddel. Det var kort. Ja, jeg vil jo si at det er i det daglige arbeidet, altså alle de små tingene i sum, det er helt avgjørende. Og så mener jeg at det er viktig at vi har dette miljøperspektivet, har tydelige krav i alt vi gjør av innkjøp. Når vi da kjøper inn, som jeg sa, for 40 milliarder årlig, så er det klart at når dette er fokus også i innkjøp, men også ut mot samfunnsansvar i stort, og etikken knyttet til hvordan du produserer varer, distribuerer varer, og hvordan du bruker dette. Det er viktige aspekter.